Jeg tenkte jeg skulle filme mens jeg er ute på en liten kjøretur. Det er jo så populært å gjøre det nå for tida. Jeg ser stadig vekk folk som legger ut ting ute på internett hvor de sitter i en bil. Og det er jo ingen dum idé hvis man skal kjøre langt. Så kan man jo bruke tida til noe fornuftig. Jeg har jo snakket mye om trosbevegelsen på min YouTube-kanal. Det er jo fordi jeg selv har vært medlem der i 10 år, cirka en 10 års tid, som jeg har vært involvert i trosbevegelsen. Og det er ikke fordi at jeg er sur på noen folk innenfor trosbevegelsen. Jeg er faktisk veldig glad i mange av de jeg har møtt på Levende Ord i Bergen. Og jeg ønsker dem alt godt. Men det jeg har sett etter at jeg har begynt å granske den læren, det er det at trosbevegelsen, den er ikke grunnet på vanlig evangelisk tro, men på en okkultisme og gnostisisme. Og når man gjør en sånn oppdagelse, så har man et ansvar for å si ifra og advare andre. Og det gjør jeg fordi at jeg bryr meg om folk, og spesielt tenker jeg på de unge. Jeg tenker på ungdommene, barn og ungdom. Og det er sånn at når det er alle de her sektene, de er skadelige for folk. Det er veldig ofte at innenfor sekter så blir folk manipulert og kontrollert til å gjøre ting imot sin egen vilje. De blir for eksempel manipulert til å gi penger. De blir manipulert til å jobbe en hel masse innenfor menigheten eller den sammenhengen de er i. De blir manipulert til å gjøre ting de egentlig ikke vil. Og det er sånn at de blir også kontrollert hvem de skal være sammen med, og hva de skal lese, hva slags informasjon de skal ta til seg, og sånne ting. Så jeg mener at trosbevegelsen har veldig sterke sekteriske trekk. For de advarer folk imot å granske deres lære. Og det er et alvorlig tegn på en sekt. Det er når de advarer folk imot å granske dem, og granske det som undervises. Når de advarer folk, de truer folk rett og slett med at de kan bli rammet av ulykker hvis de gransker. Og det er et tydelig tegn på en sekt. Og på grunn av det her så advarer jeg folk. Og jeg vet selv, med meg selv, jeg har vært der i så mange år og har sett at det var folk innenfor trosbevegelsen som ikke hadde det bra. Det var folk som ønsket seg vekk fra den sammenhengen, men ikke så en vei ut. De klarte ikke å komme selv. Og jeg har hatt det sånn selv på slutten av tida når jeg var i trosbevegelsen, så ønsker jeg bare å finne en vei ut av den forsamlingen. At det måtte liksom være sånn at Gud leder meg ut derifra. Fordi de brukte sånne dogmer til å holde folk der. De brukte ting som at du kan bli rammet av en ulykke. At du må for all del ikke gå ut av den forsamlingen her. Den er en paraply, du er beskyttet under den paraplyen, og så videre og så videre. Så det siste året jeg var med i trosbevegelsen, så ba jeg faktisk om å bli fri fra den menigheten. Jeg ba veldig mye. All den tid jeg var på Levende Ord, så ba jeg veldig mye. Jeg har alltid hatt en lett for å be. Og det har liksom vært min vei med Gud, det har vært å be. Søke Gud selv. Men innenfor trosbevegelsen så har det jo rett og slett kontrollert bønner også. De mennesker som ber, de har liksom bønneledere, og de har en kontrollert form for bønn. Så de har rett og slett kontrollert folk som er vant til å søke Gud i bønn. Gamle pinsevennsfolk, gamle damer som er ivrige til å be, sånne folk ble kontrollert av trosbevegelsen. De ble samlet sammen i sånn bønneteam, og så var det en bønneleder som skulle bestemme hva man skulle be.
hvordan man skulle be. Og så det sånn at de overfører liksom salvelse til at for at man skal kunne be på en spesiell måte, at man skal be. Ja, det mange ting. Så det derfor, fordi jeg har vært med selv, og jeg har vært midt oppi det, jeg har vært med som en sånn bønnekvinne I mange år. Det var liksom min misjon. Men så har jeg I tillegg hatt veldig omsorg for ungene når jeg var på Levenord. Når jeg var I trosmenigheten. Så jeg har jobbet litt med barn mens jeg var der. Og barn jo noe som ligger på hjertet mitt. Jeg har også jobbet som søndagsskoleleder I 3 års tid etter at jeg sluttet å gå I trosbevegelsen. Så det noe jeg har omsorg for, så det barn og ungdom. Jeg ønsker å beskytte de imot kulter og ondskapsfulle ledere, rett og slett. Jeg tror ikke det så lett å nå inn til eldre folk som har vært I trosbevegelsen I mange, mange år. De nekter å gi slipp på den læreren. De må noe veldig sterkt til for at de skal begynne å granske. De har vært med I så mange år og har påvirket så mange folk. Det veldig, veldig vanskelig for dem å innrømme at trosbevegelsen grunnet på en okkult lære. Men jeg taler mest til ungdommen da. Og ønsker at de skal bruke internett som de vokst opp med til å granske trosbevegelsen, granske den læren. Sjekke opp I linker angående trosbevegelsen. Sjekke opp I for eksempel Justin Peters. Han har jo mange YouTuber ute hvor han forklarer hva trosbevegelsens lære går ut på I detalj. Justin Peters, han har veldig god undervisning om trosbevegelsens okkulte lære helt tilbake til Phineas Quimby. Mary Baker Eddy og de her. Så jeg anbefaler at dere sjekker opp I Justin Peters. Og så vil jeg bare si en ting. Når man begynner å sjekke opp I forskjellige folk sin undervisning angående trosbevegelsen, så må man ikke følge alle som formidler det de har funnet ut. Det ikke sånn at jeg anbefaler folk til å følge Justin Peters. Men du kan ta til deg det han underviser om trosbevegelsen. For han har satt seg veldig godt inn I det, og han har også selv vært medlem, eller han har gått I trosbevegelsen. Gått på sånne møter. Når han var 16 år, han har jo en sykdom som gjør at han sitter I rullestol til tider og går med krykker. Jeg tror det cerebral parese han har, eller et eller annet. Så han har følt trosbevegelsens lære på kroppen, og det det som har ført til at for eksempel Justin Peters har begynt å granske det. Det ikke det at han bare en som vil gjøre seg populær på å liksom granske forskjellige predikanter, og så avsløre de. Det ikke hans visjon I det hele tatt. Men han har følt trosbevegelsens lære på kroppen. Det var folk som sa til han at Gud skulle helbrede han da han var 16 år. Og at de fikk fra Gud at han skulle bli helt helbredet. Og det skjedde jo ikke. Han født med en sykdom og han ble ikke frisk. Og han holdt på å miste troen rett og slett på grunn av trosbevegelsens falske lære. Og de sa jo, de vinklet jo alltid til at det den syke som har lite tro. Hvis de ikke blir helbredet, så det den syke personen som har lite tro. Og det var jo det også de klarte å hinte over til han, Justin Peters, at han hadde lite tro, og derfor så ble han ikke frisk. Noe som igjen førte til at han begynte å granske den læren her. Og det at han nå han sier ikke om seg selv at han halv kalvinist. Så det mange som tar avstand og ikke vil høre på hans undervisning, fordi han heller litt mot kalvinismen.
Men det er forskjellige grader av kalvinisme også. Og det er ikke alle som er sånn helt ekstrem på det når det gjelder kalvinisme heller. Så man kan fint høre på sånn som Justin Peters, som har egne erfaringer fra trosbevegelsen. Og ta til seg det han har funnet ut, som er vranglære innenfor trosbevegelsen. Og det som gjorde at han nesten holdt på å miste troen. Når han fant ut at trosbevegelsen var en vranglære, at det var grunnet på Finas Quimby sin okkulte lære, og Mary Baker Eddy og Kenyon, han er jo regnet som trosbevegelsens bestefar. Det var jo Kenneth Hagin som kopierte Kenyon sine bøker og sine skriv, og det er det vi har i dag. Det er det som er trosbevegelsen. Så Kenneth Copeland, han har bringt det her videre, sammen med folk som for eksempel Oral Roberts og Benny Hinn og alle de her store predikantene fra Amerika innen trosbevegelsen. Ja, så jeg vil bare si at det går fint an å høre på Justin Peters, selv om han er halvkalvinist. Og det er også andre som har avslørt det her. Man trenger ikke å følge Justin Peters. Man skal ikke følge noen, selv om man hører på det de har avslørt om trosbevegelsen. Så det vil jeg bare si. Selv om jeg gir lenker til folk, eller legger ut lenker til den og den som har funnet ut ting om trosbevegelsen, så betyr det ikke at jeg sier at du må følge de personene. Men når man har vært i trosbevegelsen, så har man en sånn mentalitet, at man søker etter noen å følge. Det har vært sånn at det har vært en mann på toppen, vi er indoktrinert med at det er en mann Gud har utvalgt, de har tatt det fra en sånn gammeltestamentlig modell, at det var liksom, da var det David, og det var Saul, og ja, at det var en mann Gud talte til. Men det var under det gamle testamentet, det gjelder ikke nå i den, etter Jesu tid. Så den læren er også feil som trosbevegelsen forkynner. Men vi er så indoktrinert, jeg har selv vært der. Vi som har vært i trosbevegelsen, vi er helt indoktrinert med at vi må følge en leder, fordi Gud gir visjon til en leder, og han er en apostel som alle må følge. Så det er den læren du må riste av deg. Det er ikke sånn at Gud utruster en spesiell apostel som du skal følge. Gud, han kaller deg, og han utruster deg, og han underviser deg. Du trenger ikke å følge en apostel som skal fortelle deg hva du skal gjøre. Og det er en skrekkelig lære som er innenfor trosbevegelsen. At de har indoktrinert folk til at de må følge en mann som skal da fortelle dem hva de skal gjøre, og hvor de skal gå, og alle må lyde han, og ingen har lov å si imot han. Det er en falsk lære. Men den læren fører til at folk som kommer ut av trosbevegelsen, de søker etter en å følge. Jeg var sånn selv, og så vi meldte oss inn i pinsebevegelsen en stund, men vi fant ut at vi kunne ikke være der. Det var ikke Guds plass for oss, så vi meldte oss ut igjen. Men vi gjorde det fordi vi var så indoktrinert med at vi måtte følge en leder, og vi måtte betale tiende. Tiende læren er også feil. Det er en gammeltestamentlig modell. Hvis du legger deg under den læren om å betale tiende, så må du følge hele loven. Og tienden, det står ingenting i det nye testamentet om at vi skal betale tiende, og at Gud da skal velsigne oss hvis vi gjør det. Det var under den gamle pakt. Og det er sånne ting man må riste av seg når man kommer ut av trosbevegelsen. Man trenger en tid til å bli deprogrammert, rett og slett. Du trenger en lang tid, kanskje flere år, til å deprogrammeres, til å holde deg unna sånne trosbevegelsesmøter og lese Bibelen selv. Kanskje gå litt i andre sammenhenger, for eksempel Indre Misjon eller Frelsesarmeen. Gå litt i andre, litt roligere sammenhenger. Så kan du se at det finnes folk i alle sammenhenger som er ledet av Guds ånd. Når du oppdager det at det finnes folk i alle sammenhenger som er ledet av den hellige ånd, så kan det være en hjelp for deg til å bli fri fra trosbevegelsens vranglære.
For det var jo nesten sånn at når man var der, så fortalte de også at det var bare innen trosbevegelsen de hadde sannheten. Det var der, det var vi som hadde det, og det var vi som var ledet av den hellige ånd. Og de andre, for eksempel pinsebevegelsen, vi så jo nesten ned på pinsebevegelsen, for de hadde ikke den samme friheten til å hoppe og danse på møtene, og den samme friheten til å rope i tunger, og den samme friheten til å rulle rundt på gulvet. Og de hadde liksom ikke en pastor som, eller en apostel som gikk rundt og la hendene på panna sånn at de datt på gulvet og sånne ting. Det er heller ikke fra Gud. Det er en kundalini-ånd vi har hatt i trosbevegelsen. Og det har gjort oss så oppblåst, og vi trodde at vi var bedre enn til og med pinsebevegelsen. Men nå har jo pinsebevegelsen blitt like ille selv. De har jo tatt til seg trosbevegelseslæren. Den er infiltrert i pinsebevegelsen, så de har også det her nå. Det er kanskje litt roligere enkelte steder. Vi har kanskje litt av det gamle igjen, men det blir mer og mer sånn i alle pinsebevegelsene i Norge. Det blir mer og mer trosbevegelseslære der. Men det var jo også sånn at vi så ned på Indre Misjon, vi så ned på, veldig ned på statskirkefolk, og Indre Misjonsfolk og alle andre sammenhenger, fordi vi var liksom så fri, og vi hadde så mye, vi hadde så mange opplevelser på møtene. Og det var det som gjorde at mange innenfor trosbevegelsen, inkludert meg selv, vi ble lurt av de her manifestasjonene, og det her at man kjente jo noe når det kom en apostel og la hendene på panna våre, så kjente vi noe. Og det er jo det de her som er innenfor hinduismen, hinduistene, de som følger en guru, de kjenner også sånne ting. De går så opp i guruen sin, og de er så mye sammen med guruen, og de lærer seg teknikker, hvordan de skal meditere og få kontakt med guruen. Og når de har den koblingen med guruen, så kan han legge hendene på dem og overføre shaktipat til disiplene sine. Og når han gjør det, så får de sånn at de faller på gulvet. Han trenger bare ta dem litt på panna, så detter de ned på gulvet. Eller de får andre manifestasjoner, som at de rister over hele kroppen, eller de begynner å gråte, eller de begynner å le hysterisk. Mange ting, og det er veldig like manifestasjoner, helt identisk som de vi har hatt innenfor trosbevegelsen. Men det har, sant å si, vært en guru-mentalitet. Og vi har gått så opp i guruen vår, og det har vært pastoren, eller apostel, for å si det sånn. Vi har gått så opp i denne apostelen, og vi har bedt for han. Når jeg deltok på de her bønnemøtene på Levende Ord, så fikk vi beskjed om at vi skulle be oss inn i pastoren sitt hjerte. Tenk på det. Og vi ba, og vi ropte, og vi ba oss inn i pastoren sitt hjerte, og det vil si at vi da kjente. Vi var veldig nær han, og vi kjente hvordan han hadde det og sånn. Vi skulle liksom, på den måten så skulle vi få del i pastoren sin visjon. Og hvis vi gjorde det, så kunne vi liksom bli ett med denne pastoren da. Denne apostelen vår. Det var jo vår guru. Vi kunne bli ett med han. Og vi kjente hvordan han hadde det og sånn og sånn. Og det er fakta. Hvis man begynner å meditere, begynner å rope og meditere på en person, så kan man kjenne hvordan den personen hadde det. Det er også sånn de gjør det innenfor New Age. De mediterer, og de lærer seg å kjenne hvordan folk har det. De kan liksom kjenne på alt mulig rart. Hvis man begynner å meditere og søke i bønn og sånn, så kan man kjenne på alt mulig rart. Men er det ikke Guds ånd, i den rene, hellige Guds ånd, så er det en annen ånd. Og etter alle mine erfaringer med trosbevegelsen, så kan jeg si at det er en kundalini-ånd innenfor trosbevegelsen. Jeg skal ikke si at absolutt alle overfører kundalini. Jeg kan si at det er mange oppriktige kristne mennesker innenfor trosbevegelsen som har den hellige ånd. Men mange av de her superapostlene,
Mange av de som kaller seg apostler, de fleste av de overfører Shaktipati, overfører Kundalini-ånd. Det er rett og slett fordi de har vært under andre apostler som har overført den samme ånd. Og det er den ånden de fører videre. De fører videre Shaktipat. Det er ikke sånn at når man skal få den hellige ånds salvelse, når man skal få, liksom, man skal utvikle seg i den hellige ånd, så må man få det overført. Man må få det overført i, liksom ifra Leikland-vekkelsen. De sier jo at de har den samme ånd som var innenfor Pensacola. Alle de her såkalte vekkelsene som har vært i Amerika. Og de har liksom den tredje bølge. De snakker om den tredje bølge. De har the third wave på amerikansk. De har altså den tredje bølge, den ånden som var i den tredje bølge. Den har de, og det er den de overfører. Og det er liksom den som kommer ifra Peter Wagner og alle de her apostlene som kalles Nara-apostlene. Peter Wagner kom jo med en ny lærer som kaltes for New Apostolic Reformation. Han brukte faktisk det navnet selv. Det er ikke noe som jeg finner på, eller noen andre har funnet på. Du kan høre videoer med Peter Wagner hvor han forteller om New Apostolic Reformation. Og det er en ny tid og sånn snakker han om. At det er en ny tid, og nå er det den nye apostoliske reformasjonen som har trådt i kraft. Og han forteller alle de her måtene det skal gjøres på. Det skal være territoriale bønnefolk, og det skal være det er så mange teknikker og mange måter man skulle innføre det her på. Med forskjellige ledere, territoriale apostler, og jeg husker ikke alle de her navnene han bruker. Men han hadde en oppskrift på hvordan det skulle gjøres. Det her med New Apostolic Reformation. Og en av tingene som er innenfor det, det er Dominion-læren. Dominion som stammer fra William Branham. Han var med på å innføre Dominion-læren. Og han var en... Han hadde frimurerbarn, han hadde sterke frimurerbarn, og han brukte Kabbala i sin undervisning, fordi han lærte blant annet om Serpent Seed-læren, og den er jo hentet direkte fra Kabbala. Ja, så Peter Wagner, han tok til seg denne Seven Mountain Mandate-undervisningen som ble oppfunnet av en annen kar, som blant annet Lance Wallnau har videreført. Han er en av de som brenner veldig for det her Seven Mountain Mandate, og det passer som hånd i hanske inn i Dominion-teologien. Du får studere det på internett, Dominion-teologi. Du kan google det. Hva er Dominion-teologi? Sandy Simpson. Han har en veldig bra undervisning om det. Og Sandy Simpson, han er pinsevenn. Så han kan du trygt høre på dersom du er en karismatiker. Jeg sier ikke at du skal følge, at du skal gjøre han til din leder. Men at du bare kan høre på den undervisningen han har. For han er en veldig god apologet og bibellærer. Så du trenger ikke å følge noen mennesker. Du kan følge Jesus Kristus og følge, la den hellige ånd lede deg. Og la Guds ord lede deg. Ikke følge noen mennesker. Men du kan google Sandy Simpson og Dominion-teologi. Så får du masse informasjon om det. Og du kan også google Seven Mountain Mandate. Og du kan google Berean Research. De har veldig masse bra informasjon om Seven Mountain Mandate. Berean Research, det er en veldig god nettside som har mye informasjon om trosbevegelsen, Seven Mountain Mandate, Dominion-teologi, og de har masse vitnesbyrd fra folk som forteller at de har blitt såret av å være medlem av en nar-menighet, altså en Dominion-menighet.
Berean Research. Berean Research. Den kan du google. Och så är det en som heter Mike Oppenheimer. Han samarbetar mycket med Sandy Simpson. Han är judisk född. Och det här de har haft erfaringar med trosbevegelsen. Och det är därför de har börjat att granska den läraren själv. Det är inte för att de är sent på trosbevegelsen på någon måte, men de har varit innanför det själv. Och de har då börjat att granska det och funnit ut att det är en annan ånd. Det är en annan lärare. Ja, så jag hade lyst till att bara snacka lite om det här underveis. När jag är på körtur. Det är en fin höstdag förresten, en höstettermiddag. Väldigt massa fina färger ute i naturen. Jag kör över fjället.